småtteri som kommer ut dørene her. Nei. Har ikke plass til hele kortesjen på bildet engang. Ja, søren der vi ikke tråkket til enda, det. Siste knæka fra hytta. Han ligger nedpå, ja. Jeg må nok hjelpe den litt bak, tenker jeg. Og så stopp igjen. Nei, det gikk. Jo, det er litt vanskelig å plassere høytaleren i den, men...